Dagen ikke god. Jeg vil reise bort på fredag. Denne billetten til torsdag. Kan du endre den? Jeg vil være veldig takknemlig. Og skrive. Vær så snill og skriv det ned. Kan du skrive det ned for meg? Vær så snill og skriv hvilket klokkeslett toget går. Et etternavn. Vanskelig, vanskelig. Vanskelige, vanskelige. Vær så snill og skriv mitt etternavn. Vær så snill og skriv mitt etternavn på denne billetten. Mitt etternavn vanskelig. Jeg skal skrive det for deg. Episode 10. Kommunikasjon. Nederlandsk ikke vanskelig. Japansk vanskelig. Engelsk ikke vanskelig. Norsk heller ikke vanskelig. Jeg skal skrive et postkort til deg. Jeg skal skrive en e-post til deg. Jeg skal skrive et brev til deg. Et brev. En internettkafé. En internett. En telefon. Og ringe. Det noe internettkafé i nærheten? Jeg leter etter en internettkafé. Jeg leter etter internett. Hvor mye koster en time? Hvor mye koster 15 minutter? Hvor mye koster 30 minutter? Jeg vil gjerne ringe. Kan jeg ringe til Polen? Kan jeg ringe til den polske ambassaden? Jeg trenger et nytt visum. Jeg har et problem. Jeg mistet mitt pass. Jeg har ikke visum. Jeg har ikke penger. Jeg nå på flyplassen. Jeg vil ikke reise tilbake til Polen. Kan du hjelpe meg? Episode 11. Ubestemt fortid. Jeg var... I går var jeg hele dagen hjemme. Hele siste året var jeg i Spania. Hele forrige uke var jeg i mine foreldres hus. Han var, hun var, den var, det var. Min far var i mange måneder i Spania. Hele fredagen var min søster med sin venninne. Min mann var på sykehuset i mange dager. Ren. Toget var rent. Jeg har rene bukser. Disse fruktene rene? Dette eplet var rent. Jeg måtte skrive et brev.
Jeg måtte kjøpe frukt. Jeg måtte skifte bukse. Jeg måtte reise bort. Jeg måtte reise bort fra Polen. Jeg måtte reise bort til Spania. Jeg måtte skrive en e-post. Jeg måtte endre alt. Selv, selv om. Jeg måtte drikke te med sukker selv om jeg ikke liker sukker. Jeg måtte kjøpe en paraply selv om jeg ikke trenger den. Jeg måtte vekke Marek selv om han liker å sove. Jeg måtte ta dette armbåndet selv om jeg ikke liker det. Jeg måtte kjøpe suvenirer selv om jeg har lite penger. Jeg måtte skrive et brev selv om det var vanskelig. Jeg måtte spise en banan, selv om jeg ikke liker gule frukt. Jeg måtte bo i Spania, selv om jeg polakk. Jeg måtte vaske hender, selv om jeg ikke har såpe. Jeg måtte vaske mine hender, selv om det var ingen såpe. Jeg måtte vaske mine hender, selv om det var ingen såpe på hotellet. Jeg måtte stoppe på dette hotellet, selv om det ikke var rent. Jeg ville spise middag. Jeg ville drikke kaffe. Jeg ville drikke en god kaffe. Jeg ville bare drikke en god kaffe. Jeg ville skrive et brev. Jeg ville vaske hender. Jeg ville ha en eggerøre uten kjøtt. Og hva er det? Det er kjøtt, ikke sant? En eggerøre uten kjøtt til, takk. Bare med smør. Jeg ville spise en eggerøre selv om den var med kjøtt. Han måtte, hun måtte, den måtte, det måtte. Det måtte være godt. Barnet måtte være pent. Det måtte være denne pølsen. Det måtte være denne sterke pølsen. Det måtte være vårt tog. Tomek måtte dra til Paris. Tomek måtte bli. Tomek måtte bli på hotellet. Tomek måtte bli i Polen. Min veske måtte bli i butikken. En feil. Det en feil. Det var en feil. Det måtte være en feil. Det en stor feil. Beklager for feilen. Beklager så mye for feilen. Hvordan skal man si? I fortid. Hvordan skal man si å sove i fortiden? Hvordan skal man si jeg spise i fortiden? Hvordan skal man si jeg dra i fortiden?
Hvordan skal man si «han måtte» I fortiden? Hvordan skal man si «han betale» I fortiden? Hvordan skal man si «å like» I fortiden? Jeg kunne gjøre det. Jeg kunne ikke gjøre det. Jeg kunne gjøre det, men jeg ville ikke. Jeg kunne gjøre det selv om jeg ikke ville. Jeg kunne ikke gjøre det selv om jeg ville. Jeg kunne ikke spise kveldsmat. Hun kunne. Han kunne. Han kunne komme. Han kunne ikke komme. Kunne han komme? Hun kunne lage kveldsmat, men hun ville ikke. Hun kunne ikke invitere meg, selv om hun ville. Hva ville du gjøre? Hvorfor vasket du ikke hender? Måtte du lese alle bøkene? Har du vært I Estland? Har du reist I Estland? Jeg vet at du måtte dra hjem. Du ville skrive en bok om Polen. Du kunne vært klokere. Episode 12. Bestemt fortid. For siden. For en uke siden. For en måned siden. For et år siden. Det var for et år siden. Når var det? Det var på fredag. Det var vanskelig. Det var vakkert. Jeg var et godt barn. Jeg var ingeniør. Jeg var ikke en god ektemann. Jeg var den beste eleven på skolen. Du var en god far. Du var en god venn. Du var en venn for meg. Du var ikke en god kokk. Han var, hun var, den var, det var. Middagen var god. Han var en god far. Maria var en god venn. Det var veldig godt. Denne paraplyen var grønn. Dette hotellet var dyrt. Dette hotellet var ikke billig. Denne kyllingen var flott. På fredag var det søndag. Denne skoen var for liten. Denne skoen var for stor. Dette hotellet var bedre. Jeg var I Barcelona. Jeg var I Barcelona for et år siden. I går klokka 10 om kvelden var jeg på en restaurant. Jeg var her I går. Du var. Var du I Spania? Når var du I Spania? Var du I Spania I fjor? Var du med henne I går klokka 5 om ettermiddagen?
Hun var. Han var. Min mamma var her. Min mamma var her på lørdag. Han var ikke på møte klokka åtte. I går var han ikke med oss. I går. I forrige måned. I forrige uke. Det var i går. Det var i forrige uke. I forrige uke måtte jeg skrive et brev. I forrige uke måtte jeg skrive et brev til min søster. I forrige uke måtte jeg skrive et brev til min søster i Valencia. Jeg kunne. Jeg kunne ikke komme klokka åtte. Jeg kunne ikke komme klokka åtte om kvelden. Jeg kunne ikke komme klokka åtte om kvelden, for jeg var på en restaurant. I går i butikken kunne jeg ikke betale med kort. Hun kunne. Han kunne. Hun kunne ikke komme klokka åtte. Han kunne ikke komme klokka åtte om kvelden. Han kunne ikke komme klokka åtte om kvelden, for han var på en restaurant. I går morges kunne han ikke stå opp. Å skje. Skjedde. Hva skjedde? Hva skjedde med dette toget? Hva skjedde med denne skoen? Hva skjedde med min middag? Hva skjedde med dine venner? Hva skjedde på fredag? Jeg vet ikke hva som skjedde. Jeg vet ikke hva som skjedde i Madrid. Jeg vet ikke hva som skjedde i Madrid i forrige uke. Det kunne skje i går. Det kunne skje i går på restauranten. Det kunne skje på bussen. Bussen kunne ikke stoppe. Hva skjedde med deg? Hva skjedde med denne bussen? Hva skjedde? Jeg tror at i går måtte du tidlig stå opp. Når måtte du skifte slips? Hvor mange timer kunne du jobbe på søndag? Ville du gå på søndagsmesse? Jeg vet at du ville dra med oss, men vi kunne ikke vente. Episode 13. Spørsmål. Når? Når liker du å spise frukt? Når drar du til Polen? Når vil du spise middag? Når vil du gå til butikken? Når vil du skrive et brev? Hvor ofte? Hvor ofte vasker du hender? Hvor ofte går du på kino? Hvor ofte skifter du bukse? Hvor ofte skriver du e-post? Hvor ofte drar du til Spania? Hvor ofte får du penger? Hvor mye tid? Hvor mye tid sover du om morgenen?
Hvor mye tid bor du I Polen? Hvor mye tid vil du være på dette hotellet? Hvor mye tid står toget på stasjonen? Hvorfor? Hvorfor denne bananen blå? Hvorfor vil du kjøpe denne genseren? Hvorfor vil du kjøpe denne stygge genseren? Hvorfor vil du gå til parken? Hvilken? Hvilken bedre? Hvilken penn bedre? Hvilken penn svart? Hvor mange? Hvor mye? Hvor mange penner vil du ha? Hvor mange bananer kjøper du? Hvor mange brødre har du? Hvor mange? Hvor mye? Hvor mange senger har dette rommet? Hvor mange epler kan jeg kjøpe for en dollar? Hvor mange ting har du I posen? Hvor mange appelsiner vil du ha? Hvor mange? Hvor mye? Hvor mye koster det? Hvor mye tid trenger du? Hvor mye sukker liker du I din kaffe? Hvor mye kaffe drikker du daglig? Hvor mye penger har du? Hvor mye penger trenger du? Hvor mange? Hvor mye? Hvor mye smør vil du ha? Hvor mange mennesker I huset? Hvor mye informasjon har du om dette temaet? Hvor mye øl vil du ha? Hvor mange mennesker I verden snakker spansk? Hva? Hva liker du å spise? Hva liker du å spise til frokost? Hva liker du å spise til frokost om morgenen? Hva vil du kjøpe? Hva sier du? Hva gjør du? Hva leter du etter? Hva vil du? Hva vil du gjøre? Hva synes du? Hva synes du om det? Hva vil du se? Hvor? Hvor bor du? Hvor liker du å spise kveldsmat? Hvor vil du stoppe? Hvor kan jeg betale? Hvor drar du? Hvor kan jeg finne en internettkafé? Episode 14. Spørsmål om fortid. Når? Når kom du? Når betalte du for bøkene? Når skiftet du klær? Når skrev du brevet? Når bodde du I Moskva? Når vasket du hender? Hvorfor? Hvorfor sa du at det var søtt? Hvorfor måtte du vente? Hvorfor kom du til Polen? Hvorfor tok du penger? Hvorfor tok du ikke penger? Hvorfor skrev du en bok? Hvorfor skrev du ikke en bok? Hvor ofte? Hvor ofte kom du til Warszawa? Hvor ofte spiste du pølse?
Hvor ofte kjøpte du klær? Hvor ofte skrev du e-post? Hvor mye tid? Hvor mye tid letet du etter hotellet? Hvor mye tid bodde du i Amerika? Hvor mye tid spiste du frokost? Hvor mange brødre hadde du? Hvor mye penger hadde du? Hvor mye ris spiste du? Hvor mange brev skrev du? Hvor mange bøker kjøpte du? Hvor mange egg fikk du? Hvilken? Hvilken penn ville du kjøpe? Hvilke suvenirer kjøpte du? På hvilket hotell bodde du? Hvilken rett vil du ta? Hvilket armbånd bedre? Hvor? Hvor dro du i går? Hvor kjøpte du disse tingene? Hvor fikk du kaffe? Hvor vasket du disse eplene? Hva? Hva gjorde du? Hva forsto du? Hva sa du? Hva ville du kjøpe? Hva ville du gjøre? Hvem? Hvem gjorde det? Hvem sa det? Hvem tok mine ting? Hvem kom til hotellet? Hvem ville gå med meg? I fortid. Episode 15. Framtid. I morgen. Jeg skal være. Jeg skal være i Barcelona. I morgen skal jeg være i Warszawa. I morgen skal jeg være på hotellet. I morgen kveld skal jeg være på hotellet. Jeg vet ikke hvor jeg skal være. Jeg vet at jeg skal være her på tirsdag. Jeg vet ikke om jeg skal være her på tirsdag. Jeg skal ikke være i London. En time. Om en time. Jeg skal være om en time. Jeg skal være her om en time. En uke. Om en uke. Jeg skal komme om en uke. Jeg skal komme til Saragossa om en uke. Om en uke vil jeg reise til Warszawa. En måned. Om en måned. Et år. Om et år. År. Om to år. Om fem år. Jeg skal kjøpe postkort. Jeg skal se en kirke. Jeg skal betale med kort. Jeg skal vaske hender. Jeg skal skrive en bok. Jeg skal spise kveldsmat. Jeg skal komme i morgen. Jeg skal komme i morgen kveld. Jeg skal komme i morgen klokka 7 om kvelden. Jeg skal lete etter en annen butikk. Jeg skal forstå. Jeg skal få. Jeg skal dra. Jeg skal gå. Jeg skal ikke gå. Jeg skal ikke få. Jeg skal ikke kjøpe.
Jeg skal ikke se. Jeg skal ikke spise. Jeg skal ikke skrive. Jeg skal ikke ta. Jeg skal komme om en uke. Jeg skal reise om en uke. Jeg skal reise til Polen om en uke. Jeg tror at om en uke skal jeg reise fra Polen. Jeg tror at jeg skal reise fra Polen om en uke.